Sommeren, det er meg, Odd Pettersen. Du ser, du slever ikke sengen med deg natt. Det er vel. Ja, men jeg har gått med Willy Nadder. Så vanlig. Har du gått ut av verden? Nei. Hvis dere merker det, så er RFDS-en mye bedre. Jeg har fikset litt på det. Men jeg sitter litt fast i Nadder. Det er ikke jeg skal opp for å redde han. Å nei. Jeg vet ikke engang hvor jeg er, og hvor jeg skal. Nei, men jeg er ekspert. Jeg kan. Jeg vet. Dette er andre gang jeg er i denne, Nadder. Jeg har vært i sånn 10-15. Men hvor er jeg? Jeg tror jeg klipper til ut av Nadder. Tilbake, ja. Han har funnet meg. Og så nå legger det igjen. Men det stopper ikke. Jeg er ute, og jeg landet hos Tobias. Ah, ut. Du må betale bot på en lappes. Hei! Neida. Jeg kommer ut hos ut gjennom Tobias sin portal. Da må du betale en lappes. Nei! Hei, herr Ku! Jeg tror du ble eid av Tobias, så derfor dreper jeg deg. Åh, takk for Nadder! Bare på grunn av at vi har en sharpnessverd. Jeg har... Nei, sharpness! Sharpness, sant? Det gjør sånn at det blir sterkere. Looting, da får du... Looting, da får... Da er det større sjanse for at du får ting. Men hvorfor er det ingen som kjøper mat? Jeg trenger... Hæ? Dette er det jeg kjeller gul eple. It's a diamond, so, so, so... Dette er det jeg kjeller gul eple. Der er en tennisbrott. Det er bare sånn vi må bare høre. Chicken, vet du hva det koster? Det koster... Det koster en jern. Jeg må kjøpe hva du har i butikk. Nei, det er feil butikk. Ja, jeg kjøper en klipper av deg. Ok. Seriøst? Jeg kan, ja. Nei. Kan jeg få... Har du en diamond? Nei. Kan jeg få iron? En. Jeg har to. Gi meg to, da. Da kan jeg bare lage en helt ny saks, da. Men da kan jeg lage selv, hvis du sa det. Da vil ingen kjøpe oss med. Dere kan jo bare lage det selv. Nei, jeg gir det til iron. Hæ? Jeg gir det til iron. Eller, nei, jeg vil ha en redstone! En, eller ikke. Jo, du har redstone-blokk. Jo, du har litt redstone. Kan jeg få... Kan jeg få 10? Yes! Vet du hva? Jeg skal tenke å lage redstone torch. Vet du hvorfor? Siden jeg skal lage en minecart. Jeg trenger redstone. Vet du hvorfor? Jeg trenger mest gull og redstone. Siden jeg skal lage togbane til alle sammen. Sant? Ja, nå tok jeg det. Tok du det oppi? Jeg sover. På det. Er du på samme bane? Nei. Hæ? Nei. Hvorfor går ikke du på samme bane da? Dette er de selv av jerndør. Hvorfor er det ingen som har kommet til butikken min på år og dag? Er det ingen? Nei. Men selv om du får sånn monster drop? Ja. Og pluss 64 redstone. Hva vil du ha for 64 redstone? 3
tredje. Hei! Eller mitt eget hus. Et digert luksushus. Hva skal du kjøpe for ti? For du bør få se ti. På meg inn på dømen. Du betaler meg hvis jeg skal lage et digert luksushus. Hva sa du? Hva skal du ha for ti? Hei, du. Jeg må få ti jæren hvis jeg skal bygge et luksushus. Kan jeg få, men du? Du, jeg trenger gunpowder. Det er den der, det er krutt. Kan jeg få de? Ja, for hva? Hæ? Det beste du har. Hei! Jeg får det for et helt gjennomrustning. Hei! Nei, det er ikke så mye. Hvor mange del har vi? 1, 2, 3, 4. 4. Nei, jeg teller på 8 igjen. Seriøst? Ja, 8. Jeg tror det var en kjøst.